til å be om og om du vil ha et lite glass ja. Denne herlige drikken. Ja, det klart jeg vil det. Tusen hjertelig takk. Kjære Katarina, jeg vil be pent om unnskyldning for det lille overtrampet. Du har altså noen bryster som altså fra en annen verden. Så jeg blir altså helt satt ut av de kirkeklokkene der. Og jeg ser for meg deg som løper ut over en eng. Og da kan jeg bare forestille meg hvordan brystene danser i en sånn herlig fønvind. Og så snur du deg rundt og griper om meg og ser meg rett i øynene. Og visker inn i øret mitt. Kom inn i blomsten min. Kjør hele juletreet så langt opp at stjerna lyser. Så skål for deg og ditt. Men du har jo også snakket en del om at du har levd periodevis i sølibat. Ja. Ja, fortell litt om det. Hvordan var det? Ja, nei, sølibat jo en sånn helt egen... Nei, det, ja, altså det, er, det, er, det gir en sånn... Du kan begynne med hvor i all verden ligger det. Jeg har aldri vært i... Aldri. Ja, nei... Jeg skjønner at det må være altså, sør for nordlibat. Det er... Sølibat jo på en måte at sverdet ligger i bi, da, at skipet ligger til havn, at man sparer på kruttet, at kanonen står stille. Det er, ikke sant? Det er en sånn... Nå er jeg litt grann, nå henger jeg ikke med. Hva er sølibat? Jeg tror du må... Ja. Det er det å utsette dundringen, da. Det kan man si. Altså, dundringen var... Ja, dundringen, det jo på en måte å hive seg over et sånt herlig kvinnemenneske og holde knallhardt fast i brystene borten hennes og ja. Men hva er det, og da, så med sølibat så mener du da? Sølibat jo da å ikke holde fast i brystvortene. Ja, jeg tror jeg har vært innom deg. Men du, fantastisk. Aune, ja. Dette er hyggelig. Ja, dette er... Dette er... ja, det er... Det virker som du holder på å sovne mellom hver gang vi snakker. Men du er jo broren til han der Vebjørn Sam. Vi tvillinger, yes. Så vi go way back. Hvem kom først, og hvem kom sist? Og... Du, Vebjørn kom først. Å ja. Og jeg kom... Hvor lenge? 20 minutter. 20 minutter etter? Ja. Utrolig hvor mye 20 minutter kan ha å si. Jeg tror vi har et bilde, skjønner du, av deg og han og Vebjørn Sand sammen. Ja. Fra en sånn anledning. Kan vi ta og se på det? Jeg får legge ut det bildet. Se her. Oi! Åja. Oi. Ja, hvor er dette her, og hva... Det på premieren til Veslemø og Harald i Fredrikstad for noen uker siden. Men ba, og her har du på det... Der har jeg på meg... Ja, nei, du kan si det at... Du er klar over at du går med truse utenpå. Ja, det er... Det er godt å høre, for ofte så er det litt sårt når voksne mennesker plutselig begynner å gå med truse utenpå, men du... Jeg husker jo min mor på sine eldre dager, det var... Det var ikke noe hyggelig å fortelle henne at hun hadde dratt sloggen utenpå joggebuksa. Er det småalkis, Aune? Nei, det er ikke. Men champagnen for meg er på en måte en slags medisinering når jeg i Norge. Og det skjønner jeg godt. Jeg drikker en flaske om dagen. Ja. For å holde ut. Jeg kom på mandag, så tenkte jeg det. Det gikk jeg av, tenkte jeg, faen, jeg bare lyst til å gå på første fly tilbake. Du har det. Hvorfor det? Hva er det som møter deg da? Nei, du kan si at Norge jo en sånn liten fjellby. Mm. Hvor det veldig mange som ikke har fått sugt pikken sin på
kanskje 20 år. Og det blir det ikke bra energi av. Altså, det ikke sex som kjernen til alt. Alt. Det ikke det, vet du. Jo, hadde vi hatt sex oppe i senga her nå, ja. Så tror jeg det hadde blitt et veldig bra intervju. Hva det står for noe? Glory, står det. Glory. Det er deg. Jeg er glory. Du har en utrolig viktig oppgave. Du sitter... Å, herregud, så sexy der. Herregud! Det helt sinnssyk. Du ser ikke på meg. Jeg ville tatt deg faen meg knallhardt. Å, herregud, du skal ha fått gjennomgått. Men Aune, du må jo være mer enn sex. Nei. Jo, du har jo ikke sex. Da er det ingenting om dem, da. Siden ikke du puler. Du har jo ikke pult på hvor lenge du har, 2 år. Har du mistet tellingen av henne? Det ikke bra. Nei, men jeg blir så gammel at jeg har de drømmene mine. Å, herregud, du deilig. Skal de spille mellom en vaskeball og et vaskebrett? Nei, du kan si at de... En av de grunnene til at vi sitter her i dag er jo at vi forplanter oss ved hverandre. Og jeg tror at hvis man skal kunne klare å tilfredsstille en kvinne, og jeg tror at en kvinne blir mer fruktbar av å bli elsket med, sånn at hun får tunge orgasmer, da tror jeg det frigjøres ting i kroppen henne som gjør at hun er mer mottagelig. Og hvis man som mann ikke har nok muskulatur, for du kan si at hele hoftebevegelsen er jo betinget av at du har en skikkelig muskulatur i magen. Det er en veldig viktig bestanddel i kroppen for å kunne gi kvinnen en nytelse som gjør at du gjør det nok ganger. Og da snakker jeg av egen erfaring. Når vi ble gravide med lillemor, så løftet jeg Marianne opp etter veggen. Først drakk vi en flaske champagne på balkongen. Så løftet jeg henne opp etter veggen. Og så ga jeg henne en skikkelig omgang. Og du kan si at så kåt som jeg var der, det resulterte også da i et fantastisk lite jentebarn. Men jeg tror at hadde jeg ikke hatt den muskulaturen, så tror jeg ikke kanskje hadde fått Marianne gravid. Så her handler det om å føre generasjonene videre. Og du har jo 3 barn, så du har jo virkelig klart å levere. Så du har jo 10 tider. Så du må jo ha noe fantastisk som skjuler seg under... Jeg synes det blir litt rart fokus. Jeg tror ikke man leverer noe dårligere med denne kroppen enn med den kroppen. Jeg siste 2-3 årene så har jeg mistet muskulatur, rett og slett at jeg blir eldre. Jeg bor omtrent ombord i et fly, reiser over hele verden, og har ikke fått den samme muligheten til å opprettholde muskulaturen, og heller ikke da muligheten til å bankeløs på Marianne, sånn som man trenger for å få henne gravid. Det er ikke deg, Marianne, vi snakker om. Men veldig greit å få presisert det sånn innimellom. Men nå er det jo veldig mange som også faktisk sier at faktisk pappakroppmennene er de beste elskerne av mange årsaker. De er ofte litt mer voksne, de er mer erfarne, de vet hva de driver med, og de har også ikke minst også litt bra... Nei, det er bare tull. For å si det sånn, da har ikke du blitt elsket ordentlig med. Fordi altså, hvis man virkelig skal ta en kvinne, så må man ha muskulatur til å løfte det opp. Og, altså, dette er jo elementært. Nå snakket jeg ikke om mine egne erfaringer, nå snakker jeg generelt. Men, ja, jeg snakker om egne erfaringer. Men du snakker om dine egne erfaringer, så nå går det litt dårlig i sexlivet om dagen. Jeg vil ikke si at det går dårlig, men jeg har ikke den muskulaturen som jeg mener er en fordel når du skal kjøre opp tempo og holde lenger. Ikke sant? En elskovsakt kan jo vare i flere timer hvis du har kondis. Hvis du ikke har kondis og vaskemage, holdt deg på en sånn vaskeballe, så holder du kanskje 4-5 minutter, og det er ikke... Og jeg tror også det går ut over sedkvaliteten. Altså, den majonesgenerasjonen som er nå, som er en forbrytelse mot vår samtid, det tror jeg går ut over kvaliteten på sedcellene. Jeg vil si en ting. Verdensklasse. Det å få sånn nydelig jordbær, og så du som står her i din fagre prakt i en sånn kjole,
Ja, den veldig... Du en meget heldig mann som får lov å bli servert. Servert? Nei, altså, bolognese. Bolognese. Hele uken. Hele uken. Oi, oi, oi. Jo, men altså, jeg kunne spist bolognese minst to ganger. Jeg har jo da vært så heldig å få lov å spise på noen av de beste restaurantene i verden. Men jeg må si, det jeg får servert her nå, det helt i toppen, altså. Helt verdensklasse. Men hva den beste restauranten du spist på, da? Du, det blir som å spørre en gammel playboy som meg. Nå kommer. Hvem det som den mest vidunderlige kvinnen du har elsket med? Og det jo selvfølgelig min kjære Marianne. Men jeg har jo levd noen år på vingene. Og det finnes jo så mange vidunderlige smaker i denne verden. Det, jeg husker jeg var på Filippinene, på noe som heter Sonja's Garden. Det var rett av, ja, helt i toppen, altså. Det var bare fantastisk. Helt vidunderlig. Åh! Synes jeg allerede vi kan begynne å lukte litt sånne sauser av. Til hovedrett, Aune. Da blir det nok kanskje en skilpaddesuppe. Skilpaddesuppe? Ja. Mener du alvor nå? Ja, jeg tror at han har frest opp noen skilpadder. Han virker som typen til, vet du. I min fantasi, ja, så tror jeg at det han gjør, og du kan si at fantasien, den skal man ikke undervurdere, altså. Nei, det skal man... Den kan løfte et gammelt tre mot... Ja. I villens sky, ja. Nettopp. Ja, du ble imponert over utsikten, Aune. Aune? Ground control to Aunesan. Du likte utsikten? Ja, hallo, hallo. Ja, hallo, ja. Hallo. Hallo. Og så sexy tak. Ja, hva et sexy tak? Et sexy tak, det et sted som minner deg på det å reise. Og det å reise veldig sexy. Ja. Nei, det var veldig, veldig, veldig bra.